Yes, velkommen til Terningkast. Nå tenker vi at vi skal teste Tores dekk fra Dekktekken, Harden Heroes. Så jeg har fått låne et dekk av Tomma her, standard dekk, mm-hmm. Jeskai, som da rødt, hvitt og blått. Så kjører på testmatcher. Så det fare mot det. Ja, egentlig. Så vi bare gønner på. Skal vi splitte hverandre? Vi har shuffla i forkant, for det er... Ja, det er ikke så veldig spennende å se på, da. Det er gøtt. Så da gønner vi på. Riga! Ja, hvis det akkurat hvor vi skulle kutte. Ja. Vi glemte å rulle, skal vi gjøre det? Ja, det skal vi kanskje gjøre. Nå har vi sett på kortet. Ja. Tre. Tre. Ja. Seks. Jeg velger å starte. Ja. Jeg må mulligan hos meg. Jeg keeper det. Nå så vi på kortet før jeg valgte, da. Men ja. Det er for selv her, da. Vil du ikke få noe Protor, da? Nei. Ikke så fisefine på det, er vi vel. Gider ikke å dra ut med noen sånn massiv supershuffle. Jeg tar en eller til der. Skal du få lov til å kutte. Noe må da være, være ordentlig og på sin plass. Da. Takk skal du ha. Fett kort. Se. Jeg nuller en gang til, jeg. Ja. Et land er litt tynt. Må til fem kort. Det seks pleier som regel å være greit, da. Men fem er sketchy. Blir du briefer nå? Nei. Fint liker. Viser hva sketchy man er. Ja. Jeg har ikke spilt det dekket her før, da. Det har jeg ikke. Så det kan bli spennende. Jeg spilte mot det i sted. Fikk juling. Ja. Gjorde du for så vidt da vi spilte... Det var ikke mest det dekket som hadde gjort det, så spilte vi jo multiplayer, da. Ja, det gjorde det. Det var litt annen situasjon. Ganske godt å kutte den en gang. Bra. Trenger du land, eller? Hæ? Trenger du land, eller? Jeg trenger land. Er det et land? Jeg trenger mer enn ett land, men greit. Ja, men da har du i hvert fall et... På en 4-5 mann, så kan du klare deg med et eller to land. Ja. Nei, jeg kan ikke det, men jeg har fått litt kutt land, da. Jeg gjorde det, men shit, jeg tør ikke mer, ass, da gønner vi på. Island, tur. Legger vi kort. Skal du ha Windswept Heat? Yes. Betaler et liv. Svekker den. Tapsack. Conference and Plains, der var den. Skal du spille noen ting også, eller kan jeg starte? Nei, jeg ikke ferdig med turen min. Nei, ok. Da venter vi. Nå jumping in line. Utålmodig. Så, oh yeah, jeg skal splitte her, ja, sånn. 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 Topper den. Favorite hoplight. Favorite hoplight. Alright. Da det sånn. Da spiller jeg en Temple of Triumph, for scrye 1. Det lar vi ligge. Og så, da det tur da. Dapper. Trekker vi godt. Spiller en Plains. En Plains. Dapper de. Det er Phalanx Leader. Skal vi slå en gang. Ja, ja. Da sånn, trekker vi. Det er for så vidt gjort. Det var jeg som... Et liv fra og til, holdt jeg på å si, jeg har ingenting, men det sitter jeg med et liv, sitter jeg med et liv etterpå, så hadde det vært slutt. En island. B3. Spiller jeg Shu Yan, Silent Tempest. Ja. Men Prowess, når du trykker Prowess, kan du ta en kombinasjon av to røde, to hvite eller en av hver for å gi en creature double strike, er ikke det? Until end of turn, det riktig. Ja. Ok, så er det tur. Da det tur. Og så trykker jeg et kort. Riktig. Slå den begge på.
Uslom begge to. Dun, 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 dun. Du hadde ikke gjort det hvis ikke de har mulighet til å vokse. Jeg tar det. Tar det? To. Da tar jeg to. Nede på 18. Jeg spiller her. Kan jeg spille til? Ja. Takk. Så en tap og trekker. Ja. Ja. Er det noe backup 20 gjennomme? Jeg har hvertfall fått til combat, og så slår jeg. Ja. Du tar det. Ja. Ja. Ja, da mister du tre. Går til damage. Da det går til damage. Da er det tur. Unntapper, unntapper. Hvis jeg kan tenke deg veldig lenge, så du har et eller annet, på hånda. Jeg har kort. Du har kort, ja, men det holder på det. Fire av de, faktisk. Bare hjelpe. Pleier å hjelpe. Du angriper med alle, ja, jeg får ikke blokk. Svinger med laget. Ja, det må, jeg må la det gå, jeg. Ja. Reap what is sown, put a percentage encounter on up, each of up to three target creatures. Jeg targeter alle tre. Ja. Alle tre får trille heroic. Først trigger han heroic for en percentage encounter. Så trigger phalanx leader nummer 1 sin heroic. Han gir en counter til alle gutta. Så trigger heroicen til phalanx leader nummer 2. Han gir også en counter til alle gutta. Sånn, og så får du en counter og reap what is sown. På topp av hele driten. Ja. Nei, han skal opp til 3, riktig. Han skal opp til 3. Så det er 4, 8 pluss 5, det er da 12. 12, ja. Ja. Da... Går vi til damage, eller? Ja, jeg tenker, jeg. Jeg tenker litt. Ja, fuck it, jeg må bare ta det, ja, altså. Minus 12. 8 minus 12 er 6. Riktig. Satan, det gikk fort, gitt. Da er det tur. Ja. Jeg tror ikke 8 minus 12 er 6. Nei, 18 minus 12 er 6. Nei, det var det. 8 minus 12, ja. Ja, det var... Det er død. Det er minus 12. Løy, løy. Skulle en Mystic i Monastery? Ja. Result. Ja. Du har ikke noe å si på det. Nei, men det er greit. Skal vi se. Får liksom ikke... Får bare gjøre... Får scary er det du kan gjøre nå? Jeg er egentlig hømpet det her nå. Jeg er død. Ja. Jeg er det. Hvis ikke du får ut noen jumpers. Det eneste jeg kan gjøre er å tappe den for en hvit, spille en Defiant Strike på han. Og få pluss 1 pluss 0 til end of turn, men det trigger også... Prowess. Så han blir 5. 5-3. Men jeg får også trekke et kort da, det er egentlig den jeg var ute etter. 5-3. Det hjelper jo ikke en skit. Det var ikke noen flere jumpers, det gikk ikke noe... Nei, GG. Ja, ok. Ikke noe mer creatures, så da ja, ville det vært neste. Jeg hadde ikke kommet til neste tur, en Nefara God of the Police ville vært neste. Ja, jeg kjenner ikke dekket, så jeg gidder ikke å tenke på sideboard en gang, så da... Han er ikke det, han er sideboard. Er det det? Er det counterspill som sideboard, ja? Ja, det... Så det er ikke noe dekke nå, altså? Nei. Nei.
Er det bare billig, billig instance for å bygge prowess og ordnokker? Ja, vi prøver for en til som det er. Fuck it, jeg orker ikke å tenke på det. Vi bare gønner på. Jeg skal bare shuffle det til som det er her nå. Snakke om andre ting som også er på vei. Jeg har bygd meg et Iset Modern deck som jeg tenkte jeg skulle lage deck av. Det har jeg tenkt også på å lage, og så på å lage noen sånne klipp som det her av det også, hvor det testes mot andre deck som de andre terningkastene ja. Her. Så det blir litt Magic-relatert innhold utover. Ja. Jeg har også handlet inn litt Modern Masters Boosters som jeg tenker vi skal åpne foran kamera. Ja. Tre stykker. Tarm! Håper på å få slik en sånn glinsetarm, da. Jeg har råd til å betale husleia og sånn. Blir boostpacks, er det kanskje. Gambo for å betale husleia. Ja, men det sånn, jeg har jo brukt halv husleia bare for å få kjøpt de boosterne. Ja, det det. Nei, jeg kjøpte bare tre, da, men de dyre, altså. Koster jo 120 spenn stykket. Eller 119 er det kanskje, men det 120 nok ish. Ja. Sorry. Ja, du skal få det kortet da. Ja. Takk. Skal vi se. Fire, velger du å starte eller trekke? Siden jeg tappte, så velger jeg å starte. Så kan vi ta den her opp på fullt også. Skal vi se. Der, ja. Jeg velger å keepe hånda mi. Jeg velger også å keepe hånda mi. Oi, oi, oi. Da får vi starta raskt for en gang, skyld. Bare kjøre. Ja, bare kjøre, ja. Kjøre! Kjøre, ja. Ja, Mystic Monastery, tur. From wrong. Vi trekker det kort. Putter det kort i hånda. Blossom Exams. Oi, oi, oi. For ditt liv, og. Litt av en åpning. Det er et tur da, kanskje. Mm. Yes. Litt av en åpning. Spennende er til å ta og føle på. Ikke helt. Den untapper jo selvfølgelig også. En island, tapper de to, tapper den for en hvit. Ja. Spiller den Seeker of the Way. Ja. 2-2 prowess, som får lifelink når prowess trigger. Mhm. Innenfor den. Mhm, og da er det tur. Dis. Mhm. Untapper. Trepper kort. Tar det kortet på hånda. Hva skulle det ellers gjort med det? Mye rart, mye rart. Vi skal ikke ha på oss at det ikke er beskrivende hva vi gjør når vi spiller. Det vi spiller en Winds of Teeth. Og Mr. Liv. Pay one life, tap sack. And Blades. Leader. Tur? Ja. Alright. Untapper og trekker. Spiller en Windscarred Crag. Det kommer til å tappe av. Jeg får et liv. Så da så begynner jeg med den der.
Slå med Seeker of the Way. Mm. Jeg tar to. Før du tar to, så tar jeg den for en hvit. Spiller Defiant Strike på han. Det blir to til. To til i attack og lifelink, og jeg får trekke et kort. Da mister du fire. Og så får jeg trekke. Og så det tur. Scarred Barons for et liv. Det den som i tillegg prevente damage. Ja. Ja, jeg kan jo ikke blokke. Nei, den går gjennom det. Ja, tar vi inn. Det en. Da blir det med den igjen. Tur. Gå. Ja. Men tapper. Trekker. Vi ser. For en Temple of Triumph. Ja. Så da får jeg en Braille 1. Den tror jeg faktisk jeg skal ligge. Ja, det gjør jeg. Han har sikkert vært en selv ensomhet på bordet for den her, ja. Ja, han gjør det, men selskapet kommer nå. Så tapper vi den for en hvit, og den, eller nå spiller vi Soulfire Grandmaster. Ja, ok. Toto Lifelink, Instant and Sorcery spill, så jeg har Lifelink, og sånn at jeg kan betale to colorless og hvilken som helst kombinasjon av to røde og blå. Riktig. Så får jeg ta det neste instant til sorceryen jeg spiller, for jeg tar inn på hånda igjen. Ja. Så skal vi se. Skal vi? Nei, vi skal ikke. Tur. Ok. Den tar den. For Grandmaster Blood Flash. Grandmaster Flash. Faen, ass. Hvor er trommelyd.no når du trenger det? Du fikk først litt bord her. Vi slår med begge. Slå med begge. Du har tre mana. Du har tjemana. Tjemana har jeg. Tjemana. Tjemana. Jeg tror at de gutta er bare noen... Du sa til å blokke med... Fuck it, du får til å slå igjennom. No blockers. Da tar du to. Tar jeg to, ja. Jeg på 18. 18 liv, skal vi se. Fabled Hero. Så er det tur. Toto Double Strike med Heroic. Snir han pluss etter vekkater. Double Strike og... Double Strike, da. Han tapper og trekker... Vi får se hvor lenge har vi klarer å utrette nå. Nå begynner vi å få et lite sånn der munkelag også. Han er fortsatt for så vidt en human warrior, men han ser ganske munk ut, så... Ja, han... Skalla med lang hestehale og greier. Monkey boy. Monkey boy, rett og slett. Skal vi se... Monkey boy, monkey girl, alle. Han er lifelink. Det var 14 av meg. Ja. Spiller Swift Water Cliffs. Ja. For et liv. Riktig. Og så...
går jeg med Seeker of the Way. Ja, nei, den... Ingen blokkers. Så, ingen blokkere, nei. Skal vi se. Da skal vi det, altså. Skal vi det, skal vi det. Da tenker jeg klart det. Det er standard som jeg snakker om. Sånn, Ojutai's command. Ja. Jeg får 4 liv. Ok. Så da jeg på 23. Ja. Og så trekker jeg et kort. Ja. Mm. Men han blir boostet av for lifelink. Ja. Så da 3-3, og så da får jeg 3 liv til. Ja. Og så mister du 3, og så får jeg den trekke et kort. Og da er det tur. Mm. Døde heller sikkert ikke fort den gangen her. Nei. Men da begynner du å få litt da. Det sånn, du skal ikke mye til for at de bare pow, kjempestore. Så. Sitter fast på litt land her nå, det synes jeg veldig kjedelig. Det greit for meg. Det synes jeg jævla kjedelig egentlig. Du slår med laget. Ja, for det, nå sitter jeg her og tenker, blokker jeg der, så dør jeg på grunn av double strike. Blokker jeg der, så kan du spille noen pan, så preventer du damage, og så dør min. Så vokser den, men det sånn der, altså, skal til at han vokser med mer enn en. Og så, da vokser alle de andre også, nemlig du er villig til å offre han så lenge de andre vokser. 1, 2, 3, 4, men det er såpass mye liv, så jeg lar det gå, ja. Du lar det gå? Ja. Da skal jeg... Selvfølgelig gjør du det. Rip what the soul? Ja, targeter alle tre. Først trigger heroic til Phalanx Leader, som gir alle gutta en pluss 1% counter. Ja. Så trigger den hans, som gir han... Selv en pluss 1% counter, den trigger 1% counter sånn også, og så gir den alle en ekstra pluss 1% counter. Skal vi se, så da er det... Faen, han har jo double strike også, så det er... Han er 5, det er 10. Han er 10. Pluss 4. Pluss 4, 14. Pluss 3 er 17. 17, ja. Så da er det nettopp 9. Ja, nettopp 9 liv, skal vi se. Gå. Ja. Jeg tapper, så får jeg trekke et kort da. Jeg trodde du skulle være så heldig å få slått gjennom alle, altså. Det skal jeg innrømme. Nei, men jeg ble veldig usikker, altså. Men, jeg burde jo kjempe av han, sier han nå da, herregud. Det var 10 fucking skade. Det var dumt, kunne jeg sitte med 19 liv i stedet for 9. Da ble ting brått litt mer krise. Det var ikke beste play jeg har gjort, det skal jeg innrømme. Skal vi se. Spiller en planes. Pass på at jeg bruker noen play, skal vi se. Den slår for 3, den slår for 4, det er 7 bare det, og hvis du tar en spill til, så vokser de, og så bam, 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 bam. Så vi ser. Må jeg bare telle litt, der. Ja, det er lov. Det er lov. Tell litt høyt, da. Nei, det skal jeg ikke. 1, 2, 15. Ja, hva får jeg gjort med det tellingen du har sett? Ja, det er sant det. Det er helt riktig. En ting jeg tenker å gjøre uansett, er også å tappe... Det viktigste er et symmetrisk bord. Ja. Jeg spiller en Monster Swift Spear i hvert fall. Det gjør du. Mm. Haste of Prowess. Du solver. Spiller en Creature Spell, og så får jeg 3...
It's a close. Ja, det her er vanskelig, ass. Jeg glemmer for noe for meg, så er det snart å holde. Altså, ja. Jeg vet hva jeg skal spille noen ting. Spille er morsomt å spille, ikke det som trygt å spille. Det er sånn gøy. Ja, det er greit. Det problemet er at jeg må velge. Choose one. Ja, det er bare... For jeg har tenkt å spille den uansett. Så jeg har tenkt å gjøre sånn, og sånn, og sånn. Og så har jeg tenkt å spille en Jeskai Charm. Men så prøver jeg å velge hva jeg skal gjøre. Put target creature on top of its owner's library kan jo være ganske smart her og sende han bort og trigger disse her, men det er også mulighet til å gi deg 4 skader rett i trynet og så creatures you control get +1/+1 gain lifelink until end of turn, men det er ikke så viktig, for det 4 skader jo med skade på deg, men det andre vi gjør så han får lifelink den får lifelink i tillegg, som gjør at jeg får igjen litt mer liv, men jeg kan ikke slå med alt for det dreper jo du meg, om ikke jeg fjerner dem. That is problem, yes. Så jeg må spille litt safe. Han går på topp av library. Ok. Og da vokser han. Da 3-3 lifelink. Topp av library, Tori. Ikke graveyard. Ja, topp av library. Ja. Han kan godt ligge graveyard. Det bedre for meg. Monastery Swift Spear blir da 2-3. Du kan se at man får 9, tror jeg. Så tatt +1/+1 lifelink. Ja, men jeg hadde gjort enda mye hvis jeg hadde gitt 4 skader rett i trynet. Jo da. For det har jo fått, det har bare vært pluss 4, eller det? Pluss 3 hvis jeg hadde tatt det opp over hele fjølet her. Ja. Så jeg velger i hvert fall å slå med han. Og så siden den har løpende, og ikke den, og den slår for 3, den slår bare for 2. Ja. Det er riktig, så du har 6 skader på deg. Du får 6 liv. Jeg får 6 liv. Så jeg går ned til 8. Jeg går opp til 15. Nei, ikke 18, 8. Riktig. Så vet du hva jeg trekker nå? Ja, det er egentlig helt greit. Jeg vet også hva du trekker nå, men jeg vet ikke hva du har på hånden da. Da vil jeg si tur da. Jeg trekker hånden igjen. Ok, da er det min tur å bare tenke boksen litt. Skal det 15 liv, ja. Du har ikke noe som gir haste om jeg tar feil. Det er digg. Det er sabelt digg. Såpass, ja. Unntapper. Trekker. Mystic Monastery. Så tapper jeg alle 6. Det er så mye land, altså. Det er også land. Tapper det for den mannen som trengs for å spille Norset, eller Enlightened Master. Riktig. Som er First Strike Hexproof 3-2, og så når han griper, så får jeg exile topp 4 kort der, så får jeg kaste alle non-creature kort gratis av de. Siden det ser ut sånn som det gjør hos deg nå, så velger jeg å bare stå, så er det sier jeg tur. Ja. Da, trykk litt kort. Såpass, ja. Ja, nå må jeg bare spille et set her, tror jeg, for nå tar jeg en del lifelink. Jeg har på 8 liv, jeg kan ikke la meg selv være åpen for mye nå.
Det blir skummelt, du begynner å få for mye land, ass. Du sitter fortsatt med tre land, så jævlig spør du, ass. Og det er digg, fordi at når jeg vil angripe med Narset nå, så er det mye større sjanse at jeg trekker når jeg kan spille, siden jeg har så jævlig mye land. Skal vi se mye land nå? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Husk at det er gratis at man sier hvor mye land der. Hæ? Siden ja, det er land, de er gratis. Det du forvirrer med Narset, for å spille at man kan betale for det. Mye land der, det er gratis. Ja, det er non-creature cards. Det står ikke spells engang. Cast non-creature cards betyr at jeg kan spille landa. Nei, de kaster det ikke. Nei, de kaster det ikke. De putter det i play. Ja, ok. Alltid noen land og creatures. Hvis man betaler for det. Enchantments, instants og sorceries. Så jeg kunne ikke spille land? Og artefakt. Nei, du kan ikke spille land med Narset. Nei, nei, men det er greit. Det er ikke noe sånn kjempeproblem akkurat nå. Nei. Det var fint av hva jeg skrev. Du har 8. Riktig. First strike hexproof, men du har jo... Han har 4. Slå for 4. Slå for 1. Vi ser for noe. Du har jo noe der også. Fortell at du antagelig bare sitter og venter på at jeg skal slå med hu. I hvert fall kunne slå igjennom med en. Men du kan også sitte og liksom bare kanskje blokke eller sørge for at du akkurat ikke dør og så drepe meg på neste tur hvis han har noe som bare trigger hele jævla dritten. Ja. Der sier til henne står from your hand this turn på det kortet, hvis ikke sånn jeg har tatt noen spillene fra Narset og tatt de tilbake på hånda igjen. Shit, hva skal jeg gjøre for nå? Vi tar en råkjans og angriper der, der og der. Ja, da trigger henne først. Ja, XRL top 4. Just have a chart. Refocus. Island. Og Strong Arm Monk. Så derfor er to. Just get charm, eller? Ja, det står mellom ditt. De to kan du kaste. Du kan kaste begge to. Og det er til end of turn, så du må ikke kaste de i combaten. Nei, nei, men nå som jeg har angrepet, så er det kanskje greit å gunne på. Men nå kan jeg jo putte tag i Creature on top of its owner's library, kan jeg også. Det er ganske big. Oi, sorry. Rent for det. Ja. Ja, men jeg bare tenker på hva jeg gjør her. Fable Hero kommer til å drepe en uansett, hvis du blokker med han. Du får jo, du sendt han på toppen av library. Men ja, ja, men det er sånn der, han har jo 4 angrep han også. Han får jo 5. Og en av de har kommet til å komme og slå for 5. Men hvis du blokker noe med Fabled Hero, så vil Fabled Hero dø. Bortsett fra om du blokker Narset, da selvfølgelig. Hallo. Men, så det vil antagelig skje. Ja. Fader rullet han, altså. Det er vanskelig å velge. For de som fortsatt ser på, så er det veldig spennende å close her. Ja, fy fader Ulan. De to her går jo ut uansett. De er in exile, får ikke spilt det. Untap target creature, draw a card. Siden de går vel da på stacken når jeg kaster de også, som gjør at jeg kan spille den først, trekke et kort, og hvis det er en instant, så kan jeg slenge den på stacken også før Jeskyen Charmer spiller. Jeg kan i hvert fall gjøre det før... Du kan kaste de når du vil i løpet av den turen her, så du trenger ikke å kaste begge to samtidig. Nei, men akkurat nå når jeg har angrepet, så er det gunstig å gjøre det. Noen creatures you control your presenting in life, for eksempel noen turn, det kan også være greit, for da blir han 1, 2, 3, da blir han 5-5, og den er 4-5. Og den er 4-4. Da begynner det å ligne på noe. Og så de to gjør sånn at den blir 5-4. Den får pluss 1 pluss 1 bare, men den blir da 4-3. Jeg går for creatures you control, get pluss 1 pluss 1 and gain life link on clan of turn. Ja. Untap target. Du kaster den nå med den? Ja. Og så velger jeg også å kjøre untap target creature draw a card. Og bare untapper Narset. Nei, en type of secret of the way. Ok. Og så får jeg da... Skal vi se, betenker litt. Skal jeg bare telle når du kaster den.
Så blir det en 4-4. Løfling. Det blir 5-5. Med den. To ja, spels og... Den angrep ikke, men den blir 4-5. Det den den tappet? Den er den, ja. Den er den tappet. 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Ok, så 5, 5. Jeg skal også trekke på kort for så vidt. Den er 2, 3, 4, 4, 5, den blir 4, 3. Ok. Nå skal jeg trekke et kort. Ja. Så må de gjøre den. De går hit. Så er det dette da. Som da er the shit that is going down. Fem der, ok. Så tror jeg blokker hold der. Så da blir det 5-5 mot 4-5. Og så spiller han det. Eller spiller han det. Så skulle jeg Absent Charm. Absent Charm. Distribute 2% plus encounters på en eller to target creatures. Jeg bruker D2. Ja. Han var på pluss 3. Han hadde to counters. To counters. Først trigger jeg over knall. Han er han en counter. Han er han en counter. Han er han en counter. Ja, på grunn av fellingslider og sånt. Ja. Og så trykker jeg walken hans, han får en counter, og så gjør den han en counter. Og jeg kunne ikke blokka det, men den kom på det litt sent. Da går han opp dit. Sånn det. Han er 5-6 han nå. Han er 5-6, den er 5-5 double strike. Da... Det er veldig gutt øyne, jeg tar... Du tar fire. Fire han, ja. Du får 12 liv. Ja, det gjør jeg også. Alle har løyflink, så jeg får 12. Altså, jeg telte ikke over, men bare... Nei, jeg får ikke det. Jeg får ikke det, for det var sånn, men den slår aldri der, så den får jeg ikke noe fra løyflinken. Men det er fem, og det er... Jo, det er first strike. Det er first strike, så de slår over samtidig. Det er sant, det. Det er riktig. Da får jeg der også, da får jeg 12 liv. For da var det 4, og så var det 4, og så... Eller 11, eller... Jeg fikk 11 liv. Okay, så ja. Den er da fortsatt, og så døde de to, og så får jeg 11. Og da er jeg på 26 igjen. Du er på 4. Okay, jeg har gått opp med noen noise i hvert fall, men det er ganske effekt nå. Så ja, er det tur? Eller? Nei, det er det ikke. Skal vi se. Blå og hvit. Da spiller jeg F-Ara, God of the Police. Ja. God of the Police! Police! Er det tur da? Ja, det er tur. Hadde jeg hatt alle de andre creaturene, så hadde jeg vært en unna. Nei, jeg spilte ikke noen creature den turen her. Bortsett fra F-Ara, som nå ikke er noen creature heller, for så vidt. Så den trigger ikke. At the beginning of each upkeep, if you had... Hold det på sitt cupcake. If you had another creature enter the battlefield under your control last turn, draw a card. Det skjedde ikke, så da...
Så før alle sammen døde, så var jeg en hvit eller blå unna for å ha, for å gjøre FRA til en teacher. It would be nice to have to block bit. Yes. Yep. Skal vi ta og gjøre litt matte her? Mm-hmm. Math is good for you. Stay in school. Du slår målet. Jeg blokker double striken med Soulfire Grandmaster. Ja, da tar du 10. Mm. 6 minus 4, så jeg er på 16. Da spiller vi Siege Rhino. Siege Rhino. Du tar 3 liv, jeg får 3 liv. Ja, da er jeg nede på 13, du er oppe på 7. Jeg håper at det her funker. 4-5 trample. Da trekker. Spiller en Mantis Rider. Ja, da spørs det. Nei. Det gjør nok ikke det. Jeg tror jeg har hømpet uansett. Du kan slå med den, men det er sånn Siege Rhino med trample, at alle de er så store double striker og alt mulig sånt, gjør at jeg den slår for 5, den slår for 5, den slår for alt den som slår over. Ja, så jeg må jo blokke der i hvert fall. Men de to også vil slå for 10, og så den slår for 4. Så det er liksom, der er det 14 skader. Den har trampled seg. Jeg tar en råsjans, ja. Slå med Mantis Rider. Ja, det er ingenting flowing, så jeg tar 3, kort til 4. Kort til 4, og så må jeg bare si tur, ass. Ja, hvor kort har du på nå? Uno! Og når din tur starter, så får jeg trekke et kort. Så nå er to kort på hånda. Jeg tror initiativ. Du, pussekatt. Hei. Du skal ikke frese på meg nå, altså. Men nå er vi litt sånn opptatt med å spille, vi. Ja. Skal vi se. Du ser at jeg trenger hjelp. Ja. Ok, hvis ikke du har noen annen spill på hånda nå, så ser jeg ikke hvordan du ikke er død. Med en jumper. 10, 14. Ja, det er helt riktig. Jeg var skikkelig dum som angrep med Mantis Rider. Vigilance! Det er helt riktig. Takk! Da er det greit da. Bra noen følger med. Men jeg slår med hele bøtteballetten for deg. Ja, du har vel egentlig ikke så mye valg. Jo da, jeg har masse valg. Ja. Jeg har flyer min, men den er ikke helt ennå. Skal vi se. Nå kommer jeg. Det er bare å pleie da. Ja, du, hvor mange kort har du på meg? Jeg har 4. 4? Jeg har ikke trukket noe land ut, så jeg sitter og samler og hamstrer. Så har du 5 untapped mana. Helt riktig. Så da har du noe growing shit antageligvis. Fader ulen av oss. Bare growing shit. Ja, ja, men jeg skal gjøre det her uansett, det. Ja, du får gjøre det uansett. Ingen skal nytte. Tapper den for en hvit, og så tapper den for en random. Spiller en Feat of Resistance på Mantis Rider. Gi den pro white. Pro white. Og den får pluss 1 pluss 1 counter. Så nå har den 4-4. Mm. Da trigger prowessen der også. Det er egentlig care. Blokker double strikeren der.
Med Pro White og ja. Plukker den der. Nå her er spanene. Ja. Så han dør uansett, han bare blokker og han blokker og absorberer. Ja. Monster Swiftware vil dø i hvert fall når ja. Vi går til resolve damage. Ja. Skal du gjøre noe mer? Nei, forstått ikke. Ikke det, nei. Da mister jeg 9. Så er jeg på 4. Den dør. Vi går tilbake. Går til 3. Gjør det igjen nå, for skal du kaste noe som koster 5. Nå skal du kaste noe som koster 5. Shit. Gjerne at det får jeg tur med en mort. Kan jeg slå med den og drepe han? Ja, han har 3 liv igjen. Jeg tror han gjør et eller annet som enten fjerner den, eller gjør et eller annet skit her nå. Jeg bare har litt. Jeg har noe med valget, så jeg skal bare tenke meg litt. Spill Avatar of the Resolute. Spill Avatar of the Resolute. Han kommer inn med en counter for hver creature med counter, så kommer inn med 3 counter. Ja, om den er grei. Så da er han 6-5 med Trample Reach. Ja. Så er det en tur. Da venter vi, så trekker vi. Så slår jeg med den. Ja. GG. Jeg faen, reach! Ja. Dick ass. Det er selvfølgelig sant. Hallo. Jeg sa det til på Trump for reach. Ja, jeg bare helt i tåka, ja. Hallo, han har reach. GG? Ja, det i hvert fall GG. Men det var eneste sjansen jeg hadde uansett. Ja, Lightning Strike hadde tatt meg. Jeg tråkket land. Jeg bare hoppet av kristallin. Jeg hadde ikke fått en tur til, jeg var den der Mantis Rider, men det er Care. Jeg hadde dabba på neste, enda et land. Hadde du trukket Mantis Rider i stedet, så hadde du... Det hadde jeg. Han er heist. Det er helt riktig, men det var ikke tilfelle. Søren, ass, det var close. Jeg håper Tore skulle prøve å ta sitt spill på brete Mantis Rider min. Da var det... Glemmer at han tenker på Might fortsatt. Nei, han har det, bare nei. Fordi vi nå... Glemmer Søren. Det var fortsatt din tur. Ja, fortsatt min tur. Ja, meg. Jo, du hadde... Det hadde blitt hans tur. Han blokket med han Competition, og han blokket med det. Ja, men når du kastet Avatar, var det absolutt. Ja. Så trodde jeg, så tenkte han, har han tenkt å kaste et sted? Nei, det visste jeg jo. Så jeg satt jo med... Jeg satt jo med... Jeg satt jo med Aston Charm også, som bare, ja, jeg kan jo fjerne den, men jeg må vente til hans tur, så kan jeg fjerne den. Men nå har jeg en Reach-fyr som kan blokke den i stedet. Ja, det er sant. Nei, men det hadde jeg hadde ikke hatt noen sjanse der, uansett om jeg hadde latt være å angripe. Jeg tror du skulle ha bouncet han double-striken når du, når du ga bunnene for eksempel. Nei, da hadde jeg God's Willing for å gi han protection, faktisk. Så det hadde jeg gjort da. Ja. Så hadde jeg blokket Narset med mer protection. Men hvis, det er jo best av 3. 2-0 til Tore. Yep. Good game. Good game. Okay, det var gøy. Begge to er litt mer homebrew-deck, så det er gøy. Sabla spennende på slutten. Mm. Men ja. Man kan inn i tenkeboksen der litt. Det er sant det skjer det, Magic. Ja, fy fader. Man kan inn i Think Tank. Think Tank. Det som er litt problemet med Jeskai-dekket er at man ønsker egentlig å ha mye mer instance og sorcery spells. Det er instance spesielt. Ja, noen creature spells, ja. Noen creature spells. Enn der, mener du? Ja, men jeg har prøvd den versjonen, men da har man så lite creature i starten at man må bli kjørt over før Narset, og man får kjørt hele den komboen, da. Optimalt sett så hadde du hatt Monastery Mentor også, og så masse non-creature spells. Ja. Med ut masse enheter med prowess. Ja. Monastery Mentor hadde vært liggende. Men vi håper at dere synes det her var overleggt å se på. Fortell oss i kommentarfeltet hvertfall hva dere synes.
Kom gjerne med forslag til endringer, både decks og kommenter måten vi spiller på. Vi fortsatt grønnskålinger når det gjelder Magic. Vi kommer sikkert til å kjøre flere matchupper, sånn, ikke nødvendigvis med disse dekkene, men andre dekkene etter hvert. Sånn ikke nødvendigvis i følge av en dekktek, men bare sånn fordi vi har decks vi har lyst til å spille med og vise frem hvordan det fungerer. Nettopp, og så vi bare legger ut dekklister og alt mulig sånt. Vi vil veldig gjerne ha tilbakemeldinger. Sette stor pris på om dere abonnerer og liker, og selvfølgelig kommenterer. Ja, og de fleste dekkene vi bygger ikke de dekklistene du finner på nettet som brukes til planeten. Sånn, vi er brewers alle sammen, vi liker å bygge egne dekk. Det er mye artig å spille med her. Helt enig, det er kjedelig å kjøpe et helt ferdig dekk. Ja, jeg mener. Det blir det samme som å gå på Outland og bare kjøpe en ferdig... Selvfølgelig, i Modern skal du være litt kompetitiv der, så må du jo selvfølgelig inn i noen av arketypene som litt kjent, men sånn standard og casual og sånn, så liker vi å leke oss litt. Og det syns. Vi spiller fordi det gøy. Ja. Vi spiller det nødvendigvis for å vinne. Men ja, uansett, sette pris på at dere tok litt tid til å se på. Igjen, abonner, lik, kommenter. Gi oss tilbakemeldinger, vi vil veldig gjerne ha det. Gjør det! Gjør det. Gjennomfør det. Ja. Ha det. Ha det. Også sånn, selv om jo, det jo terning her da, også husk det at de beste opplevelsene, vet du, det... Terning har kunnet. Yes! Så langt du er det. Så langt, det er klart. Det er bare å strekke seg ut, så... Ja, men nå begynner klokka å bli mye og vi er trøtte. Det merker dere. Takk for oss. Ha det bra.